Dirigenter, kjære landsmøte. Jeg har lyst til å sette fokus på et tema som kanskje ikke har vært like høyt på dagsorden i Fremskrittspartiet de siste årene. Vårt sosiale engasjement. Hva var det egentlig som brakte oss skyhøyt på meningsmålingene ute på 2000-tallet? Jo, vi var et klart og tydelig alternativ på høyresiden i norsk politikk. I en periode der Høyre mer eller mindre lå nede. Men framfor alt så hadde vi et ekte sosialt engasjement som skilte oss ifra Høyre på mange punkter. Og den største eksponenten for denne satsingen, jo selvfølgelig vår alles Jon Alvheim. Alle husker vel hans harmdirrende pekefinger i forhold til syke eldre, omsorg for rusmisbrukere, psykisk syke, barnehjemsbarna. Han så enkeltmennesket. Han stilte opp og tok enkeltsakene. Og han utfordret systemet. Partiet hadde en tydelig sosial profil, som plasserte oss egentlig midt mellom kalkulatorhøyre på ene siden og systemforsvarerne i Arbeiderpartiet. Vi var det nye Arbeiderpartiet, som stod opp for de svake, stod opp for enkeltmennesket, i kampen mot systemet og byråkratiet. Det ga oss troverdighet langt ut forbi partiets tradisjonelle velgermasse. Vi nådde de eldre, vi nådde kvinnene, vi nådde småbarnsforeldrene. I dag er vi ikke like dominerende på denne arenaen, men posisjonen i norsk politikk, den ligger åpen. Mitt ønske for fremtiden er derfor at vi alle sammen, gjennom en felles innsats, målbevisst på alle nivåer i organisasjonen, igjen satser på vårt sosiale engasjement. Og ja, systemene er viktige. Finansieringsordninger, lovverk, forskrifter og det hele. Men vi må aldri miste fokuset på enkeltmennesket, på individene, på våre medmennesker. Og det er det som driver meg som ordfører hver eneste dag, på fjerde perioden, og skaper best mulig livskvalitet for alle, uansett hvor hen man har havnet her i livet. Det dreier seg om å se den enkelte, yte omsorg og skape verdighet. Når vi snakker om våre løsninger innenfor eldreomsorgen, så mener vi må bli litt flinkere til å snakke om de syke eldre, de som trenger omsorg, og være litt mindre fokusert på systemene og finansieringsløsninger og eldreomsorgen som sådan. Vi må snakke mer om de psykisk syke og litt mindre om psykiatrien som sådan. Vi må snakke mer om den rusavhengige og hans hverdag enn rusomsorgen som sådan. Og sånn kunne jeg fortsatt. Det dreier seg om menneskene, mer enn systemene. Det dreier seg om verdier, om følelser, om medmenneskelighet og ekte engasjement overfor våre innbyggere. Hver og en av dem. Mitt hovedbudskap, kjære landsmøte, er derfor mer hjerte og litt mindre system. Og vi kan starte i dag. Vi er i en unik situasjon. For første gang er vi i regjering og kan gjøre noe med systemene, finansieringsordninger, lovverk og forskrifter. Og vi kan bygge ut tilbud til våre innbyggere der ute i fylkene og kommunene. Vi har løsningene, for eksempel gjennom direkte statlig driftstilskudd til nye sykehjemsplasser. Noe som må på plass skal vi kunne klare å få fart på utbyggingen i eldreomsorgen. Tilskuddsordningene til å bygge nye sykehjemsplasser er mer enn gode nok i dag. Men kostnaden med å drifte disse sykehjemsplassene, den ene millionen i året som det koster, den tar tabbe på både små og store kommuner. Så derfor, se nøye på resolusjon nummer 39 til søndag. Og som kommunepolitikere, finnes det noe mer givende enn å hjelpe den mora som har kjempet i årevis for en egen bolig, en verdig omsorg og en meningsfull hverdag for sin sterkt utviklingshemmede sønn? Eller å kjempe og hjelpe den datteren som lenge har pleiet sine demente foreldre, som er i ferd med å bryte sammen, og som desperat trenger avlastning
eller en sykehjemsplass til sin kjære mor eller far. Eller å hjelpe Nina eller Paul til en rusfri hverdag med verdighet, bolig og jobb. Kjære FAP-venner, vi må se enkeltmenneskene, tørre å ta enkeltsakene, stå opp mot systemet og vise sosialt engasjement. Det dreier seg om livskvalitet for alle.